og sånn for deg, og for deg, dette kan skrive, liksom. Og det bare ikke sånn for meg. Det jeg kan få til, det å være ærlig om noe jeg har opplevd. Og det det. Altså, hvis jeg bader ute i elva her 1000 ganger, så kan ikke jeg med det bare si til deg at, vet du hva? Så heldig for deg, nå trenger ikke du å prøve å svømme til der. Nå kan du bare spørre meg, skal jeg fortelle hvordan det her? Det bare ikke sånn. Jeg helt overbevist om, selv om jeg har svømt 1000 ganger der ute, så kommer det til å være annerledes når du prøver selv, enn det jeg klarer å fortelle deg. Sånn det i livet, og sånn opplever jeg at det der hvor jeg var innom også. Så jeg vil ikke tukle noe med det. Og bare for å lage, fortelle om et bilde, vet dere om Deepak Chopra her, har du hørt om han? Ja. Jeg møtte han en gang, men egentlig så fikk jeg fikk han midt i trynet, rett og slett. Jeg hadde vært og hørt på han. Og det var flere tusen mennesker der, så på veien ut så var det så trangt. Det var en time, det var godt. Så plutselig hadde jeg en eller annen person her. Jeg hadde fortenna, rett og slett, midt i kinnet. Og så ser jeg sånn, og så ser jeg, oi, nemmen. Det jo han der Deepak Chopra. Og liksom når man har en fyr i ansiktet, så det veldig naturlig å på en måte begynne å si et eller annet. Så, og det ble veldig spennende, for det tok ganske lang tid da. Så en ting som jeg endte med å spørre ham om, det var om det det noe du pleier å si til barna dine? Noe som du liksom sier til dem alle sammen? Og sa han, ja, det en ting som alle barna mine har hørt mange ganger fra meg, og det dette. Always remember this. Christ was never a Christian. Buddha was never a Buddhist. Krishna was never a Hindu. Muhammad was never Muhammadan. Han snakker altså om fire vesener, la meg si det da, så støtte jeg igjen. Som gikk rundt på denne planeten og hadde en ting til felles. De forsøkte ikke å følge etter og leve opp til noen andres virkelighet. De gikk rundt og var fullstendig i sin egen opplevelse av virkeligheten, og det var det de fortalte om. De gikk ikke rundt og sa, skal vi se litt shopping, hvilken den beste teorien på hva livet var, den synes jeg best, da følger jeg etter der. Det gikk ikke. De gikk rundt og tok sin egen opplevelse fullstendig på alvor, og var ærlig om den, til seg selv og de som var rundt. Det noe mer enn det kan ikke jeg bli på heller. Jeg kan heller ikke si hva som sant. Ok? Hvis vi enige om det, så fortsetter jeg. Enig? Ja? Ikke du? Nei. Hvis vi har komikeren igjen. Der jeg som ikke før. Ok. Jeg opplevde å gå igjennom fire faser. Og det jeg egentlig har å fortelle om, som jeg tror man kan få mer ut av å fokusere på det jeg sier nå, nemlig at det funksjonen til de fire fasene, som det jeg egentlig har å fortelle. Men jeg forteller om hvordan jeg opplevde innholdet i de, for det en måte bare å vise det på. Og den første fasen, den opplever jeg, når jeg ser tilbake på det, at den handler om at unge herr Skau skal raskest mulig komme til den innsikten at nå jeg ikke her. Nå jeg ikke her i det her som vi driver og kaller levende eller livet eller virkelighet. Nå holder jeg på å dø, eller nå jeg på den andre siden, kall det hva du vil. Og så lurer jeg på, hva heter du? Gaute. Vet du hva scenograf her? En scenograf her? Ja. Altså, en scenograf, det la oss si at dette skulle være et skuespill om Vilde Vesten. Så hadde ikke sånn så hadde scenografen hatt ansvaret for at når teppet går fra, så tenker alle med en gang av dekorasjonen at nå vi i Vilde Vesten. Men hvis du skulle gjort det her for meg, da, la oss si, her skal jeg liksom komme inn og raskest mulig bare tenke, oi, jeg driver og dør.
Da hadde du hatt en veldig vanskelig jobb, Gaute, fordi at altså jeg har aldri hatt noe sånn der barnetro eller noe. Jeg ikke hadde jeg levd lenge nok heller til at jeg liksom har begynt å tenke, ja, hva skjer da når man dør og sånn. Så du hadde hatt veldig lite sånne, du kunne ikke bruke for eksempel et landsreligiøst greie. Altså la oss si for eksempel at du tenker, ok, hvis jeg flammelakerer tak, vegger og gulv her, så tenker han kanskje, oi, nå jeg helvete, det betyr at jeg dør. Men problemet var at det var ikke det jeg hadde tenkt hvis du hadde flammelakert her. Jeg hadde tenkt, oi, det har akkurat vært en gjeng med trøndere her. Skjønner du hva jeg mener? Jeg hadde ikke tatt hintet. Så det jeg opplevde, det var veldig konkret, jeg opplevde å bli drept. Gang etter gang etter gang etter gang. Bare at det var noe merkelig med det hele tiden, for det var ikke noe vondt. Det var ikke noe smerte med det. Så det jeg opplevde var at først så ble jeg overkjørt av trikken. Men jeg finner ut med en gang at jeg kan skru tiden noen sekunder tilbake til rett før trikken kom. Og så blir det sånn... Så løper jeg inn i et smug, så står jeg der og gjemmer meg og tenker at yes, nå lurte jeg hele gjengen her og dukk, så får jeg en kniv i ryggen. Og tenk, det var da fryktelig irriterende da. For det er akkurat det der, det er ikke vondt, det er bitte grann irriterende. Altså det er så lite irriterende at det må balle på seg før det egentlig blir irriterende. Så det er litt irriterende, skrur tiden noen sekunder tilbake, rømmer bortover her, får en pistol i panna, buff! Nei, nå, blubblubb, nå gidder jeg snart ikke mer, og jeg driver og rømmer og stikker av sånn, helt til det faktisk blir sånn. At dette her, det gidder jeg ikke mer. Driver og rømmer og stikker, nei, jeg orker ikke mer. Altså, hvis det meningen at jeg skal være død, ok, så får jeg bare være død, da. Og det var jo da det begynte. For det, i det jeg sier, gjør, er det, så blir jeg totalt sceneskiftet. Da er det på en måte ingenting herfra lenger. Det er helt mørkt, men overhovedet ikke mørkt allikevel, for der borte et sted, så ser jeg et lys som er så intenst levende, og det er så følbart at jeg kjenner på, altså det er akkurat som, jeg kan ikke huske å ha sett det før, men jeg er mer kjent med dette enn med mammaen min. Det er... Og da, det treffer meg på en måte, at det eneste jeg klarer å beskrive er hvordan det kjennes ut på en måte. Det er en helt sånn sinnssyk følelse av kjærlighet. Og den er, hva skal jeg si da? Hodestupsforelsket ganger tusen. Men det blir bare fjas å si, for det ingen som skjønner ganger tusen hva, for at det hodestupsforelsket er så langt vi kommer her. Jeg snakker om hodestupsforelsket, og to dager etterpå så hører du, hun er forelsket deg, og det er når ørene blir til sånne rosa vinger, så bare fly sånn at føttene dine er liksom 5 centimeter over bakken, og det eneste du vet om deg selv er, nå er jeg rosa. Jeg er rosa. Den, men det er fremdeles ganger tusen, fordi at det er, alt er sånn. Det er ikke bare sånn som jeg har det, men det er, alt er sånn. Det der er så svært at det ikke er plass til noe annet der. Men jeg er like ærlig når jeg sier at det er akkurat det det har. Det er det at det har plass til absolutt alt, som gjør at det er sånn. Og mens jeg snakker nå, så beveger jeg meg inn i det lyset. Og der så tenker jeg noe som jeg faktisk veldig ofte tenker her også. Nemlig, hva var det jeg sa egentlig ja til nå? Hva er det jeg har gått med på? Ok, hvis jeg skal bare dø, så får jeg bare
så sa jeg nå at det greit at jeg ikke skal være meg lenger. Finnes jeg ikke mer? Har jeg sagt ja til å være en sånn liten ingrediens i livets lakskaus eller noe sånt da? Så jeg ser ned etter kroppen min da, og så ser jeg, jeg kan se den. Men jeg kan samtidig se gjennom den.